arbeid ved inklusjon. Hvordan er det inklusjon for dem? Vi tror ikke noe forstår for det. Vänta. Okej, men det är att man ska vara pastor av det som händer. Man ska ha rätt till att ha avvärskan. Det är så att säga det här året här på en som är öle tydningar mycket. Och här är man så i nordisk ministerråd stånd ju det korset för de nästa 4 åren att bötten det skulle vara hårt. Det skulle vara en pastor av där man skipar 4 ymskon tilltök. Och det vill säga att man har rätt att vara hårt i utan tus man huxar om. Det är vuxna till att lusta efter och till vira sjónar mine. Det är en myndighet eller en domstol eller vitcher ett eller annat. Och en myndighet det kan vara en kommuna. Det kan vara mentamalraie som har valt att säga nu skulle det inte ha tugst. Nu skulle det ha mer älvsfröj. Så att det har tidigt rätt att säga något då. Eller det är bara de som arbetar här i mentamalranon eller i läslen i skolan som bestämmer det. Och här mäter man inte i samband med ST-sattmalan. Här mäter man att allt det som har vi bödden och unga gera som avverkar det här gerandste ankursväckna. Här skulle det ha rätt till att vara hård. Och så är det eisen till. Så ska man eisen ta ätligt till och i kvön mån ska man lusta efter det. Og det som også så for å ta syndrom eisene, det er så ikke bare at man på en lite sin der mer i skole og mata. Her har vi delt opp etter, avverskan, opplysninger, og her er det nekka greiner som standa ved reien. Og til reie greinerne er lukket som veleiande for alle sottmålene. Det vil si at du kan ikke skilje i midtelen at grein 1 eller grein 2 eller 22 er mer viktig. Det er alle akkurat lukket viktigere. Men man väljer ofta när jag brukar dessa reje som en sån slags briller. Man korrigerar på en fist, skilet här och så läser man sottmalan vid tøyfri eia. Som det ständer här, greinen 2, 3, 6 och 12 är nämnda hövusmalen i sottmalan. Men det har inte större tydning. Det har akkurat lyckats stå en tydning som hinner, men det skulle bara hjälpa till att fäta resten av greinen. Men som sagt, det är här vi avvärskan. Og her har jeg også funnet lodtøker fra, jeg vet ikke om dere kjenner kanskje omkring dem som sitter her beint. Johan, ja. At her er et badna- og ungdomspanel som badna bedre har sett stånd, og i samband vi at bøtten skulle ha større mulighet til at ha en avverskan. Og da var det så heppen og var på en hvitlein av rastevne som var i København, som UNICEF skipet i fyrre. Her var det først bøtten ur 50 bøtten ur Norrland som lodtøk. Og endamålet her var et år et tilmeld. Et tilmelde er kanskje ikke så lett å skilje hva det er, men det er faktisk en slags innskjellist. Og det innskjer at hette og hette vil gjørst. Og det tilmelde er faktisk ikke kommet ut enn. Det kommer ut 1. mars måned. Men jeg vil lese innleggingsene ut i tilmeldene. Forsøyen, hun ser, jeg vet ikke suttjene, det er badna vidtøkene. Og det er et tilmelde som handler om ta ene greinene som er avverskan. Det er det største tydningen at vi kunne være vidt sjølve og være vird som tar personer vid om, utan at komme til å oppleve mismon, happing, eller få ære nyrande viffer. Vi er virusmidjel for alt vid om, for det vid mot i øren einsvel, og for alt vi kunne gjerast i framtøyene. Vi for kjøtt at komme i vaksen og i det, og for å velge, eller stille opp til vel at tjene allmenningen. Videre framtøyen, men videre eisende bøtene og ung av nutøyene vi okkar ekne rettenden. Norrland har ødelt samtidig badnaretten til sottmålen, og så stad som minsta mars kommer avsamt om at vi vidtøkner i sottmålen. Grein 12 sier at bøtene har rett til frukt at bære fram sine sjånami og i malen som vi vujja taimen. Okkar vimmelig her nianfyrir en fauna om tei økje har vi brukat det meste av okkar tøy, det vil si okkar familie, okkar skolar, okkar frutøyvirksomhet og okkar næromkvarve. Vimmelene er atle ødlund taimen som teker avgjør av hesen økjen, men vi heita eisni av at de innanlands og at de norrlandske stiene tjøkken norrlandske raharra raie er stolepunter at okkar tilmelde for å virka. Og så kommer de ikke mer detaljera, men vi tar at de ikke er utgiven enn, så får jeg ikke at legge det fram enn. Det er bare ungdomspanelet, de skulle legge det fram for okkar landstyrsfolk og okkar løgmann fyrst. Her er ikke så at de teker til atleten som standa ui her og trykker noen andre vidskifter. Men med landa her hever etter vi framme i føreskund høpe som eisene ble øyla nok vidgjort herbeint. Det er retteren at det har vært nærmengar av. Så det er hvor skal man ha et nærmengar av? Hvordan skal man ha et nærmengar av? Hva kunne de gjøre? Hvordan kunne de ha en avverskan?
Og det er nok hvor ymske matar vi har hørt på. Nærmengar det er ein. Nærmengar det er omboar sjånar mine til bøtten ut i flottsnen eller ut i skolan. Og her atle og så at det her ungdomspanelet det samlar inn alle de opplysningene som nærmengar og hava, så at selv om vi hava 20, 30, 40 og 30 nærmengar rundt i fyrjen, så har vi eit felags som stender fram, tar i talene om avgjerer som er i einum ganske med högre politisk nivå enn det kommunala. Og så er det vi at man hever hvordan kan man være hørt? Man kan sige fra beinleis, man kan samla seg i bolk, man kan stående nærmengar, man kan samla underskrifter, man kan røyne å komme fram med milan, omkursvekna, bruke det sosiale milaner, men så kan man eisne være hørt, og det er ikke mer obeinleis. Og hva er det så obeinleis? Skal jeg lykke finne en jeg så fram her? Hvis jeg jeg bruker det her, ja. Jo, her. Her har vi lømmes en heimasøyde vatnabeda. Og hvis man så finner hitje akkurat her, så en to rådgivning. Her overtum to er rinja 116-111. Nu får ordet prøve å rinja til en vattna ungdomslinje som er 116-111. Trust 1. Trust 1 ord. Så da. Her kan man anonymt ta seg ved en rådgiver ved vanlig arbeidstøy. Og som det slutter så ser man ikke hvor det er som ringer. Det er en linje som er 116-111. Og så vi svarer igjen nå så. Hallo? Hva kan hjelpe til vi? Jeg vil gjerne lykke til seg via en vaksen. Ja, og det er således, nå vet jeg at det er ord som ringer, så nå er det ikke feil da, men vanligvis så vet man ikke hvor det er som ringer, utan så er vi kommer til å si hvor det er. Men en sånn rådgivning som hatt der, hun er til for å hjelpe bøtten og ungen vi allskjens avbjøringen. Alt fra